ったんすか。Vi har med oss politikere og andre interessenter i Finnmark og i Nord-Norge, sammen med de som sentrale for prosjektutviklingen i staten. Gratulerer med dagen til dere. Takk skal du ha. Er det mulig å høre meg der bak også? Ja. Det går bra. Da må jeg bare si velkommen til alle sammen, og for de som lurer på hvorfor vi er her, så er jo bare tiden kommet for å bekrefte at ja, vi har bestemt utbyggingsløsning for Skrugard, det vil si landføring til en oljeterminal nede på Neset her på Veidnes i Nordkapp kommune. Det er flott. Dermed gjør vi også som vi sier at vi jobber hele tiden for å skaffe løsninger som også gir ringløsninger, og anlegg på land gjør det i større grad enn ute i havet. Så det er en stor dag for Statoil og for partnerne våre, for Eni og Petoro, og selvfølgelig også for Nordkapp kommune. En oljeterminal her vil jo også gi grunnlag for videre ringvirkninger innenfor vår industri i dette området. Det håper vi kommer til å skje. Og så har vi jo et godt stykke arbeid å gjøre fremover. Vi skal detaljere prosjektet, så frem til sommeren neste år så vil vi jobbe med å detaljere prosjektet før vi leverer en plan for utbygging og drift og tar investeringsbeslutningen sommeren 2014. Og så med Skrugard så må jeg jo si da at da fører vi også til nok en H i rekken av de viktige H-ene langs Nord-Norge-kysten med Helgeland, Harstad, Hammerfest og nå altså. Det er fire H, så det må jo være. Og løsningen er blitt til i et tett samarbeid med partnerne våre, Petoro og Eni. Det er en prosjektorganisasjon som har gjort en kjempejobb for å få til en god industriell løsning for Skrugard. Vi har hatt et fantastisk godt samarbeid med lokale politikere og myndigheter som har lagt ned en svær innsats for å få til denne løsningen. Jeg må si at lokalsamfunnet har stilt opp på en fantastisk måte for oss. Jeg er overveldet over den positive holdningen vi blitt møtt med. Og så håper vi at denne terminalen også skal bli en viktig stykke infrastruktur for nye hånd som kommer til å skje i Barentshavet fremover. Og så skal vi møte Nordkapp-samfunnet med ydmykhet og respekt. Vi håper at vi kan samarbeide nå med å finne gode løsninger for prosjektet frem mot produksjonsoppstart. Så jeg håper at dette skal bli starten på et lite industrieventyr
Nordkapp kommune. Så jeg må bare si at de gjerne gratulerer med hverandre med dagen. Kjære Statoil, og en i Norge er vel også her til stedet oppe i Toro. Jeg hørte det var kjære. Stortingsrepresentanter, fylkesvaraordfører og ordførerkollega, og kjære alle sammen. Jeg visste egentlig ikke hvordan alle som kom. Først så må jeg få takke Statoil som vertskap, og Øystein Mikkelsen for så mye for invitasjonen til å få lov å stå. Det var veldig. Så skal jeg på vegne av Nordkapp kommune ønske dere alle hjertelig velkommen til Nordkapp kommune, og da til vegne til Sarnesborg, kan dere bare merke dere. Ja, nå er vi i Sarnesborg. Og jeg må jo da utbringe mange gratulasjoner til Statoil, operatøren og lisenspartnerne igjen i Norge og Petoro med valg av konseptløsning for Skrugard, og jeg forstår det har vi så. Dere har altså holdt Nordkapps befolkning i åndelig spenning i mange dager nå. Selv om det nå etter helga begynte å bli synes mer og mer sannsynlig hva som pleier budskapet dere her i dag. Men det er allikevel godt for oss nå at ja, at bekreftelsen er kommet fra deres egen munn, og at vi er kommet så langt at det er avklart at videre konseptarbeid med Skrugard Havis er altså en i landbøring og en terminal her på veien. Og i all beskjedenhet så må jeg si at dere har gjort et klokt valg. Helt etter boka, og boka snakker om, det er selvfølgelig regjeringens nordområdepolitikk og strategi. Der er nemlig hovedprioriteringene, en av hovedprioriteringene. Vi vil legge til rette for videreutvikling av petroleumsvirksomheten i Barentshavet, og for at virksomheten får størst mulig betydning for norsk og nordnorsk kompetansebygging, og for lokal og regional næringsutvikling, så mye. En terminaletablering i vår kommune representerer en satsing og økonomisk investering som gjør noe med oss innbyggere her. De gir fornyet tro på vekst i en kommune som har slitt med fraflytting i ca. 40 år. Det gir lokalt næringsliv lyst til å satse, og de gir alle innbyggerne tro på et mer vitalt og levedyktig samfunn med flere tilbud og med gode kommunikasjoner. En terminaletablering vil gi økonomisk aktivitet og næringsmessige ringvirkninger som vil bidra til å sikre sysselsetting, bosetting, kompetansebygging og i neste tur da velferd. Danne grunnlag for velferd i vår kommune. Sammen med fiskeri- og reiselivsnæringen, som jo er næringen vi har her fra før, så kommer altså petroleumsnæringen til å bære dette samfunnet videre. Her i kommunen, og jeg har fortalt dem i morges at vi er jo, Nordkapp kommune er jo der, en kommune der den bærende kulturtradisjonen er revy. Og her i kommunen så sier vi det sånn, for å bruke et lokalt uttrykk, så er vi i dag hoppende glad. Og det kommer nok til å bli en aldri så liten fest i kveld, etter en sted. Det bare tar jeg på det. Deres konseptvalg er nemlig intet mindre enn fantastisk for Nordkapp-samfunnet. Og ikke bare for Nordkapp-samfunnet. Det er utrolig bra, og jeg ser jo at mine ordførerkollegaer i nabokommunen er veldig glad, dem også. Jeg tror at de tenker nok at det skal drøppe litt på dem også. For jeg tror at dette er bra for Finnmark fylke, og det er vel egentlig også bra for nasjonen. Endelig skal vi finnmarske levere, eller egentlig. Det har vi gjort i mange år, men vi skal i hvert fall levere til storsamfunnet.
I mange år så har vi hatt tro på og jobbet for, for denne lokasjonen. Vi har trodd at vår geografiske beliggenhet, altså Nordkapp kommunens geografiske beliggenhet, sammen med det faktum at vi hadde en velegnet fjord og dette nesset, da Veines, skulle skaffe oss en større petroleumsetablering. Og nå er det altså like før. De lover at de kommer til å levere. Det mangler selvfølgelig et par, en liten investeringsbeslutning og en runde offentlig godkjenning, og jeg må se på stortingsrepresentantene her. Men det er detaljer som vi ikke hefter oss så veldig mye. Så kjære operatør, som dere skjønner, så er dere etterlengta, og dere er kommet blant venner. Her i kommunen er det stor oppslutning om en etablering av en oljeterminal her på Veines. Og i fylket er det stor oppslutning om oljeaktivitet i Barentshavet og i farvannet rundt oss. Kravet har vært, og er fortsatt blant annet, mest mulig lokale og regionale ringvirkninger. Nå er et ilandføringskonsept i møtekommer, og her i ligger klokskapen. Som jeg nevnte tidligere, dere skal ha ros for valget. Vi i Nordkapssamfunnet har hatt mange med oss på laget i forhold til å få til, eller jobbe fram dette med oss. Helt siden Statoil i begynnelsen av november i fjor bestemte seg for at Veines var stedet, så har det vært full oppslutning i fylket og full støtte. Har vi, må jeg melde oss i at det har vi politisk og administrativledelse i denne kommunen. Og det er vi veldig takknemlige for. Og jeg må få lov å benytte denne anledningen til å takke for all støtte fra øvrige Finnmark. Fra politiske partier og enkeltpolitikere og fra organisasjoner. Jeg kan ikke gå i detalj og nevne alle. Men ikke til forkleinelse for noen andre. Så tillater jeg meg å gi en ekstra honnør til Kvalsund kommune og Kvalsund-ordfører Ragnar Olsen. Som etter å ha tapt på mange måter i innspurten på lokalitets- eller lokasjonsvalget, umiddelbart, og jeg synes at det er forbilledlig, gikk inn for full støtte for ilandføring til Veines. Kanskje egentlig det viktigste enkelttrekket for et samlet finnmark i denne saken. Han kunne ha vært en og initiert en omkamp, eller ikke gitt seg. Og da spørs det vel om fylket hadde stått så samlet med oss i denne siste fasen i valget og konseptet som vi faktisk har. Da skal jeg bare nok en gang, på vegne av Nordkapp kommune og kommunens befolkning, gratulere med valget og konsept. Dette er en milepæl for Nordkapp kommune og for Finnmark. For nasjonen Norge, tror jeg, og jeg tror kanskje også for alle med interesse i petroleumssektoren og utviklingen i Nord. Også internasjonalt, og ser at det nikker seg. Dere er hjertelig velkommen til Nordkapp kommune, og vi gleder oss og ser frem til fremtidig samarbeid med dere. Og så hadde jeg tenkt, Øystein Mikkelsen, at du skulle komme opp hit, og så har jeg vært, jeg har noen ting å ta med. For du vet at Nordkapp kommune er en kommune som alltid har hatt blikk mot den. Ja, det er det. Hengvesk! Med blikk mot, mot det som har vært i havet. Og du vet at når du nå skal komme og virke her og operere her, så kan det kanskje være på sin plass at du vet hvilket sted du er kommet til. Vi er altså en fiskerikommune og en reiselivskommune, men har, er veldig opprinnelig tuftet på fiskeri. Og maritim virksomhet, som vi også skal bedrive her, har lange tradisjoner i denne kommunen.
mellom disse permene, så vil du nok skjønne hvorfor, hva skal jeg si? Vi sånn som vi på Finnmarkskysten. Antydningens kunst ikke akkurat vår største kompetanse. Vi veldig direkte. Så jeg tenkte at inni her så har jeg skrevet til Statoil. Gratulerer med konseptvalg for Strugard Havis, og hjertelig velkommen til Nordkapp. En bordvinter. Det får grunn bare de som etablerer kontor her også. Vi tar et helt stopp. Veldig bra. Tusen takk skal du ha. Ja. Tusen takk for en fantastisk tid. Jeg må si at vi er imot at på denne måten gir oss bare fantastisk mye energi. Og det er nå en veldig god honnør til alle de som har lagt ned en enorm innsats for å få til filmet her gjennom flere år. Så vi gleder oss til å etablere enda mer virksomhet i nord. Vi får med det som våre ambisjoner, og vi kommer til å si litt mer om det etter hvert. Når vi ferdige her, så skal vi ha lunsj, og så blir det et lite miniseminar som vi har kalt det, der vi kommer til å si litt mer detaljer rundt prosjektet, rundt terminalen, litt hvordan vi ser fremtiden i Barentshavet, spesielt i området rundt Strugard og så videre. Det har jeg med meg, og det kan vi kanskje presentere med en gang når vi her, sånn at vi kjenner igjen. Først, vi har lyst til å presentere Hans Jakob Hegge, som da er leder for Drift Nord. I UPN, kontoret i Harstad, og som skal være sjef for fantastisk utvikling i de nordligste fylkene i tiden fremover. Og så har vi med Erik Tellesen, som er direktør for feltutvikling i UPN, og som er ansvarlig for Strugard-prosjektet. Så har vi Marte Hoff, som er ansvarlig for terminal. Prosjektet. Det er sånn i Statoil at vi har to forskjellige organisasjoner som er ansvarlige for det som skjer ute i havet, og de som er ansvarlige for transport av olje og så videre. Marte er ansvarlig for terminal. Så det er Knut Harald Nygaard som vil fortelle om leiting. Det var jo han og hans folk som fant Strugard av ut. Det er ikke helt uvisst i det da. Så der det begynner. Så si litt mer. Og det er vel det. Og så er vi også Lekke og andre fra Statoil her som vi snakker. Så da får vi snakke videre der. Og tusen takk til alle. Fantastisk mottakelse og fantastisk innfølging. Det gleder oss. Men alle stortingsrepresentantene ser på hvordan Finnmark kommer til Kristianhaugen. Ingen kan litt du først, han har hørt ut på alle måten.